drakt. Absurd. Det er opp til deg å tolke. Skulptur, hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Humoristiserende. Når jeg tørker meg bak. Kunstpost i radioresepsjon. Hjertelig velkommen til kunstposten her på NRK P2. Vi skal høre på noen lydkunst her i dag, og det kunstnerne Tore Sagen og Bjarte Paul Kjøstheim som står for den biten. Hei. Hei, sånn. Jeg tenkte, siden det kunst er liksom, skal være litt sirumpa og litt P2-aktig, så var ikke det litt gøy alt da? Jo, det var kjempetøft. Jeg kom med jævla bardus på meg, så det var innmari morsomt. Ja, fant det på morgenkvisten i dag. Skal vi se, Tore kan begynne i dag? Jeg er første mann ut, og jeg har laget et kunstverk som heter Møt meg utenfor verdensrommet klokken 18. Filmnavnet heter RR Kunst Tore, Møt meg utenfor verdensro, Tore Sagen. Det er riktig. Men det heter Møt meg utenfor verdensrommet klokken 18, ja. Og det er rett og slett altså den kritikken for deg, det er kritikken det. Ja. Den kommer veldig tydelig fram. Kanskje vi skal høre det først, så kan jeg eventuelt si et par velvalgte ord etterpå. Vet du hva? Vi hører det, vi. Møt meg utenfor verdensrommet klokken 18. Og her står vi foran det fjerde paret da, Jan Egil Storholt mot Juri Kondakov. Magnar Solberg, nok en gang. Hallo, Bislett. Ikke det at ikke Kjersti Buås er god nok. Kondakov. 44-35. Det kan bli to morgener. 5000 meter. Vi kjente da på stølplass. Dette er jo en dommeridrett. Det kan bli sølv og bronse! Fytter! Fy søren, det var fascinerende først. Trodde jeg det var en kritikk. Nei, unnskyld, jeg var bare... Jeg fy søren, det var fascinerende greier. Ja, for først trodde jeg det skulle være en kritikk av verdensrommet, men så er det egentlig en kritikk av OL, tror jeg. Ja, det er riktig. Det er Vancouver som jeg har valgt å ta tak i, for jeg synes det er for mye OL. Det er for mye OL, og det kommer til å bli mer. Ja. Men det, altså, er det for mye liksom, prat rundt det? Er det det du setter fingeren på her? Jeg mener at hele greia er blitt for svær. Ja. Altså, det skal være et idrettsarrangement, og så er det altså en vinteridrettsarrangement hvor det et sted hvor det ikke er snø engang. Og likevel så skal det hauses opp. NRK skal sende 500 timer med OL. Det skal visst nok gå 25 timer i døgnet. Og det er ganske drøyt, for det finnes jo bare 24 timer der. Og det betyr at det er flere kanaler som må til pers. Men det blir for svært for meg. Og dette var måten min å si fra om det. Ja, det er veldig poengtert og flott, Tore. Det var godt sagt fra. Ja, godt håndverk også, synes jeg. Tusen hjertelig takk. Kan jeg få spille mitt kunstverk? Ja. Det er altså da det er et slags humoristisk forsøk på oppvigleri, fordi at jeg synes at det må røskes opp i politikken, eller regjeringen. Der er du engasjert i hva som skjer i samtiden rundt deg. Ja. Jeg føler at det er på tide å røske litt opp i politikken. Ja, for jeg vet egentlig ikke helt hva som skjer, så jeg bare men det tror jeg ikke, røsker opp. Det er veldig få kunstnere som egentlig vet hva som skjer. Det kunstnere gjør er å gjøre det sånn som oss. At jeg synes det har blitt for mye fokus på kjønn og sex. Jeg synes det har blitt for mye... Så da har jeg stilt ut 100 pikker på Astrup Fernley-museet. Så enkelt sånn er det de gjør, liksom. Ja, det er god idé. Ja. Er det, kan vi altså, til de mange fjerteelskerne der ute, for jeg vet at det er mange som elsker den prompe- og fisering-humoren din, Kjøstheim. Ja. Vil du skuffe de i dag, eller vil de få innfritt? Jeg vil nok skuffe de, for jeg tror jeg mener jeg har slettet alle sporene på den flersporsmaskinen min. Ja. For der ligger det utgangspunkt. Bare fjert. Ja, så jeg må slette det og legge inn andre lyder da. Så jeg tror jeg har slettet alle når sporene. Når du åpner et tomt dokument, så er det bare fjert der. Og så må du legge inn andre og fjerne fjert. Ja, det er bare å fjerne fjerten først, og så legge inn nye dokument. Så står det å velge tomt dokument, eller fjert dokument, så da velger du alltid fjert dokument, og så fjerner du fjertingen først. Ja, det er riktig. Så dette er altså, kunstverket heter politisk kaos / regjeringskaos, spørsmålstegn. Vær så god. To make use of this harsh kaos her. To make kaos her. Hva er det han sa på der? Kaos her? Hva er det? Hva er det? Kaos her. Kaos her. Ok. Kaos. Ja, det var... Du skuffet jo fjert, vil jeg si da. Jeg ville nesten hatt mer fjert der for å kunne kompensere. Ja, det var jo fjert der også. Jeg fikk nesten ikke en myk avslutningsfjert. Ok.
Det var en myk avslutning i hvert fall. Nei, vi har en vinner, det er ikke noe tvil om det. Og jeg synes samfunnskritikken din, Bjørte, den var ikke god nok. Tore vinner dagens kunst. Han har jobbet skikkelig med materialet, og du skal skytes. Det har jeg. Man skytes også, jeg. Det skytes av meg. Ja, av meg. Vi skal lytte til en av de nydeligste av urørt-finalistene. Dette her er Moi med After You Saw. Moi var det After You Saw, og radioresepsjonen nærmer seg slutten, og det, jeg har da som programleder for Kunstposten avgjort at Bjørte Per Kjøstheim skal skytes i dag. Han skal skytes av medkunstner Tore Sagen, og han gjør det der! Gratulerer! Det er noen som savner veldig godt den elektriske softgun MP5-en, og ikke det, vi bruker den AK-47. Vi mangler fortsatt en ledning, så vi skal prøve å få justert det i løpet av en månedstid. Tusenvis av ledninger her på huset. Det er veldig mye ledninger her, det er faktisk det. Etter oss kommer Sexy, det er rett fra Bergen med Toto Tar og jeg. De sitter litt klare der borte i den flotte Vestlandshovedstaden. Du må ikke glemme at du skal ha sluttpunch i radioresepsjonen i dag, hvis du prøver å snakke ut av det, kanskje. Fullstendig klar over det. Jeg tar sluttpunch i dag. Last ned podcasten vår, gå inn på nrk.no/podcast og scroll ned til radioresepsjonen. Start din RSS-feed der, eller gå inn i iTunes og trykk på subscribe under radioresepsjonens podcast. Ha det bra! Ha det bra! Det er bedre med fast fisk enn fisk i fasten. We'll be right back.